I dag har jeg fått besøk av Lenovo, som har med seg masse spennende nyheter. Så ikke gå glipp av denne, følg med. Hei og velkommen til et ny utgave av The Hardware Show. Og i dag så har jeg fått besøk igjen av Øystein fra Lenovo. Hei. Og hva er det du har med oss til oss i dag, Øystein? I dag har vi med 3 forskjellige maskiner. Det er en XN Extreme, som er en høyende, virkelig høyende ThinkPad, som jeg tror kommer til å slå godt fra seg. Og så er det en ny ThinkPad T480S med en litt spesiell skjerm, som vi skal se på. Og så til slutt så er det en stasjonær liten maskin som heter M920 Tiny. Og alle disse her er helt nye modeller. Ja, den stasjonære kom i juli-august, så den er jo ny. De andre vil være tilgjengelig i det norske markedet, kan jeg tenke meg, i begynnelsen av oktober. Ja, så bra. Spennende nyheter. Da er det bare å følge med. Okay. Den første du har tatt med det er en stasjonær PC, og det har du ikke hatt med før. Nei. Dette her er det vi kaller en Tiny, som er da en bitteliten PC, komplett PC pakket inn på en liten 1 liters boks. Hele ideen med den er jo da å vise hvor mye vi klarer å putte av spennende teknologi inn i en veldig begrenset liten eske, slik at man da kan plassere maskinen på litt utradisjonelle steder. Man kan ha den inne i et skap, oppe under taket, feste bakpå en skjerm, egentlig akkurat hvor du vil. Og det interessante er at vi klarer å putte forferdelig mye funksjonalitet også inn i en sånn liten maskin. Kanskje mange som ikke har tenkt på som kjenner til den gamle stasjonære PC-en som et ganske stort tårn, som ruva under, eller oppå pulten faktisk, på mange, at de har blitt faktisk veldig, veldig små og enkle å gjemme bort. Som du sier, bak skjermen og sånt nå, så de syns nesten ikke lenger. Og det kommer jo selvfølgelig på grunn av at teknologien nå kan paketeres så liten at du klarer da å putte inn nok prosessor, nok minne, 32 gig med minne. Du kan putte inn de raskeste diskene, du har også et helt adekvat grafikkort i en sånn liten maskin. Og da er det jo litt begrenset på hva man trenger, hvis man har tenkt å bygge ut med enda flere grafikkort, enda kraftigere grafikkort, enda mer disk. Så dette her dekker jo 85-80% av det profesjonelle markedet i Norge. Ja, dette her er egentlig ganske rått hvis du er kontorbruker og sånt, og ikke har noe behov for nærbart, så er jo dette her top notch egentlig. Absolutt. Du skal få lov til å åpne også og vise litt på innsida. Det som også er litt kult med den, i og med at den da pakketeres inn i denne lille boksen her, så kan vi også bygge den helt fra vanlige tynne klienter, som bare står og prater med en server, opp da til høyende arbeidsstasjoner. Og det sier jo litt, så hvis man har åpnet denne her da, så ser man jo at det er jo litt spennende med tanke på hva som er av teknologi her. Selvfølgelig har man jo den vanlige prosessoren. Du har vanlig størrelse på harddisk. Du kan også nappe av et lite lokk på bakkant her, hvor man da også da får tilgang til å se da minnebrikkene og x antall flere 2 brønner da for ekstra harddisker i denne her ramma i bakkant. Det gjør den også ganske servicevennlig, at man kan ta av det lokket, for det er jo enkelt da å betjene maskinen. Alt sammen låses jo fast når den er fastmontert. Porter på denne her, du har en DisplayPort og en HDMI som default. Så har du også noen porter her oppe hvor du kan velge hva du skal sette i hva fabrikk, og det kan da være HDMI, det kan være USB-C, det kan være seriell, hva du vil. Så det er veldig spennende å se at man klarer å putte så mye moro inn i her. Selvfølgelig også trådløst nettverk og kabelnettverk er på plass. Jeg ser at du har stort sett alt av porter. Du har sikkert, her er det bare å kjøre på med toskjermsløsninger og alt du kan tenke deg. Støtter stort sett alle formater også. Sånn som man sitter her nå med en DisplayPort og 2 HDMI, så støtter den jo ut av esken 3 skjermer. Og vi har også en toppmodell faktisk, hvor du kan putte inn et grafikkort inn i her, og da har den 4 skjermporter her oppe, så da støtter den en 6-skjermsløsning. Og da begynner det å bli, skal vi si for noe, ganske avansert. Da blir det ganske rått for en sånn liten dass, egentlig. Neste på lista.
det jo denne T480S. Og denne T-serien vår jo en serie som har vært med oss lenge. Den første kom vel tilbake i år 2000. Så vi har jo mange kunder, mange partnere som veldig glad i T-serien, fordi at det da skal vi si for noe de facto forretnings-PC-en i Norge. Den mest solgte ThinkPaden i Norge faktisk T480S, den S-versjonen av T-serien. Og jeg tror det kommer av at du har en lav vekt på drøye 1,3 kilo. Du har alt av legacy-porter, så du har vanlig Ethernet-port, du har Thunderbolt, USB-C, du har HDMI, til og med jack-plug har vi fått plass til på denne her, det det ikke alle som gjør lenger. Og du har også smartkortleser, som mange synes viktig. Legg også merke til når du ser i selve tastaturet på den, at den selvfølgelig jo tro som en ThinkPad med denne trackpointen og en stor ålreit flate her nede du kan bruke, og fingeravtrykksleser. Det som litt spesielt da, med denne versjonen du har her sånn, at den også da har en skjerm som gjør det mulig å dimme ned innsynsvinkel fra sidene. Slik at hvis jeg da sitter på et tog eller på et fly eller hva som helst, så kan jeg velge da å slå ned, dimme ned bildet, slik at ingen da kan se inn fra siden, mens jeg som sitter rett foran maskinen selvfølgelig ser alt det jeg skal for å kunne jobbe. Så dette på en måte en samme teknologi, ikke samme teknologi, men samme muligheten da, som Påpa på disse showview... Men vi har valgt en litt annen retning, fordi at i stedet for å blende av skjermen, så velger vi da heller å dimme pikslene ned. Så når du slår på den funksjonen på maskinen vår, så sparer du faktisk batteribruken på den. Og vi har heller ikke da behov for å kjøre opp på en 700 nits skjerm for eksempel. Vi klarer oss fint med denne 300 nitteren. Så kjører man da heller ned til 150-200 når man da dimmer ned skjermen. En annen ting som også litt tøft med denne her, at man også da har klart å sette da lysstyrkesettingen uavhengig av hverandre. Så hvis jeg da sitter og jobber med denne her sånn, si på 100% skjermbakbelysning når jeg bruker den til vanlig, og så finner jeg da den ideelle settingen min når jeg velger å dimme ned, så kan jeg beholde den settingen, så man kan da dimme ned og dimme opp og ned uavhengig av hvilket modus du har. Hvem det som på en måte du får vise litt her, hvem det som typisk bruker av denne her? Dette en sånn all-around-maskin-type, eller? Som egner seg stort sett både selgere og folk på farta og kontoret? I Norge så T480S alltid vært en veldig populær plattform. Og jeg har ikke noen god tommefingerregel for hvem som bruker den. Jeg har inntrykk av at sluttkunder, store bedrifter, i alle segmenter har en eller annen T-modell fra Lenovo. Skal vi gå på neste? Dette Rolls-Royce. Vi tilbake til Rolls-Roycen. Ja. Du får vise den frem. Forrige gang jeg var her, så hadde jeg med X1 Carbon. Nå har X1 Carbon fått en storebror, som heter X1 Extreme. Og det Lenovo har gjort da, å ta hele designideen bak X1 Carbon. Vi har beholdt materialene, vi har beholdt tastaturet, samme interface, alt mulig. Så har vi da laget en 15,6 tommer. Så vi har altså gått da fra 14-tommeren på X1 Carbon opp da til 15,6 her sånn. Og når man da får litt mer plass å bygge maskinen i, så har man også da fått inn mer av alt. Så her det da siste generasjons prosessor, som heter Coffee Lake, så man går jo bort fra denne U-prosessoren, Ultra Low Voltage. Vi kan ikke si at dette her en Ultrabook. Dette en maskin med mye mer muskler. Så du har 15 tommer i stedet for 14 tommer, altså større skjerm. Ellers det mye av det du finner på Carbon, den som vi så forrige gang, det finner du altså i denne her. Ja, altså mye av utstyret blir jo det samme, men her har vi da, med tanke i og med at det da større volum i maskinkassa, så har du plass til et dedikert skjermkort. Så du får et GTX 1050 Ti-kort for grafikk. Det jo kraftig. Ja, så her kan du bruke for eksempel da til typisk Adobe-applikasjoner og den type ting, eller som krever videoredigering, mediahåndtering, hva som helst. Du har også plass til 2 harddisker. Den støtter opp til 2 terabyte med lagring. Ok, det smart. Rimelig heftig. Og så det også plass til 2 32 gigs minnebrikker, så det 64 gigabyte med minne. Og
Du kan også velge hvilken skjerm du skal ha, enten en full HD eller en 4K-skjerm. Hvor da 4K-skjermen støtter HDR, altså da Dolby Vision, med den beste sort-hvit-kontrasten i markedet, og for virkelig høyende bruk da av media. Pris på dette her, dette ikke skole-PC. Dette ikke en skole-PC. Dette her en maskin som vil ha en startpris på oppunder 27-28 000, tenker jeg. Yes. Men ja, du får mye krutt for pengene. Absolutt. Jeg regner med at det bra med tilkoblingsmuligheter på den her da. Vi kanskje viser litt... Altså, som alltid når Lenovo lager en forretnings-PC, så kan ikke vi fjerne alle portene fra maskinen. Det viktig for Lenovo å ha alt av legacy-porter på maskinen. Så her ser man at man har HDMI, du har Thunderbolt, som de nye. 2 stykker. Titan Ridge, som støtter opp til 5K-skjermer, ganske heftig. Du kan ikke lade maskinen via USB-C, for denne her krever litt mer, skal vi si, for noe juice for å lade skikkelig, så du må ha da en 135 watt. Det liksom litt på grunn av grafikkort og sånne, eller? Ja, og prosessor. Så på grunn av at den skal lade denne maskinen med denne prosessoren og det grafikkortet, og den skal jo støtte Rapid Charge, ikke sant, som denne lade 80% på en time, så må du ha mer kraft enn det 90 watts adapter klarer. Så når vi snakker om type batteri, så hva batterikapasiteten på den her da? Dette her en maskin med en batteripakke på 80 watt-timer. Så typisk batteritid på denne her sånn vil ligge et sted mellom 10 til 13 timer. Selvfølgelig helt avhengig av hva du gjør på maskinen. Men jeg har ofte inntrykk av at disse nye maskinene Jeg har inntrykk av at disse nye maskinene ofte har typisk at de varer utover en arbeidsdag da, med jevnt normalt bruk. Ja. Og det gjelder på den her også, selv om du har på en måte stor prosessor og bedre grafikkort, så har du over en arbeidsdag. Det også viktig å huske på at på denne her sånn, så det jo ikke lenger på en Ultrabook-plattform, ikke sant? Så du har jo ikke noe sånn baseline på hvor lenge den skal fungere. Du har jo en baseline på 8 timer, ikke sant, på en Ultrabook. De reglene gjelder jo ikke nødvendigvis på denne her, i og med at det en annen prosessor og en annen grafikkort. Men at denne her skal kunne være med brukeren en hel arbeidsdag, uten tvil. Men du vil ikke se batteritider på 16, 17, 18, 19 timer da, som du gjør på noen av de andre ThinkPadene som har ultra low voltage prosessor og ditto tilhørende utstyr. Men her jobber du stort sett litt sånn med pulten og gjerne med strøm. Men den veier jo bare 1,7–1,8 kilo. Ja, det var ikke så veldig tung. Så ser jeg at du har fått med deg, som sagt, som du sier, at det jo alt av portstørrelser og standarder. Sikkert lett å koble på til møterom og til utstyr som du har. Og så det også en veldig viktig ting når det minikortleser. Absolutt. Hvis du reagerer litt video, så det utrolig digg å ha den minikortleseren. Sparer for masse jobb. Så den kan du selvfølgelig anbefale. Ja. Og for de som trenger enda mer da, så vil det jo også komme en arbeidsstasjon-versjon av denne her, som kommer til ThinkPad P1, altså P for P, med da et kvadrografikkort, eller 2, altså enten P1000 eller P2000, og støtte for 4 terabyte med lagring. Men da snakker vi kanskje mer om type DAC-konstruksjon og... Da kan du også hive på en Xeon-prosessor, så begynner det å bli bra. Men dette kanskje en veldig bra maskin for de som driver med reklame-type Adobe... Alt av media, produksjon, vil da dra nytte av den prosessoren og den kraften som ligger i grafikkortet. Men for all del, det også en genial bra maskin for gaming, hvis man har lyst på det. Du må ikke si det til sjefen bare. Ikke sant? Yes, det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Og likte du videoen, så kommer Øystein på besøk igjen med flere nyheter fra Lenovo. Ha det bra, vi ses i en annen video.